Góðan daginn, Sámal. Dæla sögja þig kom. Ja, það mér líka bíja og svo skulum við hitja at Oracles. Jesus, takk fyrir at þú ert það sama. Þú hjarta brøytis ikke fyrir okkur líka mykje. Hvað við hefa það, hver við koma frá, hver við eru, så þú hjarta það sama. Yfirgivum, uppoffrande, flotande av karlöga till okkar. Takk fyrir det. Amen. Jag läser om en man som är stjål i en bil. Han är i Los Angeles och han sa att den bilen är så parkerad av och han fär in i bilen och han bryter in i bilen och han förstår i bilen. Vi såg när jag av passagerarsätet framför ligger ett fät eller faktiskt en balja vi breje och oste och just akkurat som format till sandwich. Så han ser sig bilen också här fantastiskt att få en bil och ägstna en av allt du serverar er då jag ska stjäla en bil. Det som jag inte visste det var det att i mittlen osten och breje där hejer ägarna bilen och fyllt råttegift inn i sandwichen der. Tøy at han hei trobelaga vi råttun og en avisen sted som han skulle stå færa en ledja i sandwichen der, for jeg kjer av i råttun der. Men bilen ble stjålen. Og politiet i Los Angeles full alert for at finne hendan bilkjålen. Men det som tjåren ikke veit, det här att politiet är mest intresserad för att finna han tog att han vill bjärka livet av honom så att han inte äter råttet giften. Så att han skulle bilen finnas attor och mävren skulle tänkas eller täkas men det viktigaste av det här är att mävren inte kom till att äta alltså råttet giften. Det är ingen bjärkande. Och jag hugger ofta om att det här och i samband vi åkara andaliga liv. Nekv är att hon leva livet som om att vi halde är god är ut i ett råkon. Allt är klarar att straffa åkon eller slå åkon eller att skamma åkon. Men hans är hjärsta och hans är hjärsta mal för det här och mer som höjer honom till och alla människor. Är att kvätt bjärka daimon. Bjärka människan. Till hans hjärsta, till hans mission, till hans brandor och hjärstan och fyra tär och mär och en och kvar som är inne här i dag. God är inte ute efter där. God inser att bjärka tär. Inte bara från en myskri inn i ljósi fra deia inn i lufi, men eisne og jökkun þetta lufi, að bjarga okkur frá öllu möðlíun som við involvera okkur nøy og rót okkur og í fyrir að gefa okkur til lufi og í yfirfló som hann innskjur. Það eisne það som hendar rögin som við kalla nøy lufi snur sig um. Hún snur sig um nemlig hettar að við svimja ui einan hefi av nøy og við halda að við liggja en pikkulut hýle av saftun vatne nægilegst. Vi har brug fyrir at minna kon annan attur og attur á. En det er som jeg kallar fyrir dansen vi trúja endene. Og jeg har brukt flere taler nu i tjöknus og røyna fyrir að vísa á hvordan öll trúja enden fægir, sonur og heiligande er og involvera er ui at leia okkun og frelsa okkun og gefa okkun til lufi som han innskjur að vi skulle Liva. Vi tar oss om sonen. Vi börjar faktiskt att ta oss om sonen som har givet sitt liv för att sätta till och med och i frälse. Han har givet sitt liv för att föra mig över om från dig till liv, från myskre till ljuset. Från vånlöse, från förtäping in i vån och ävet liv.
Sonen har gjort alt dette fire med. Og til livet som han levde her og gjør, fire mindre fire til livet som vi skulle leve her og gjør. Dette fundamentet fire åkere trygg. Lærer vi det kvile i det. Lærer vi det kvile av og i det fundamentet fire åkere liv. Så er det jo, det er ikke an på hvordan store trygg du hever. Men det er ikke an på hvordan du setter denne trygg ui. Er det vi? Som inne i det og holdt av, og jeg har så lydig trygg, for jeg vet ikke om man får gjenka. Og andre, det var store trygg, og er vis og gjør alt for gjenka. Det var ikke vi til å gjøre. Det er vi til å gjøre. Hvordan setter du trygg alit, eller denne trygg ui? Og Jesus fundamentet herbeint. Og i fjør var det ond og jeg og bøttene ute i statsen. Og som dere vet, så det en rennesonger ut av statsen. Da jeg hukte at da jeg var kommet i Rom, så var det stadig at noen folk skulle komme at han nå åkken. Da jeg hukte at folkene som får ombord og hendte lyttet kassan, stål kassan. Takk, takk. Så var det summe som fåra och på ena kassan och det hildes det man så efter som så får jag just hållas. Hilde fast och i den kassan så jag sa att det var så bänken till det var högt nyor och det hildes pura fast. Så från andra på ena vaknen och så er det medium, sindbensjen, men ikke ordentbensjen, og forumbord, og akkurat som sett seg nyer, og tar det ikke del av det ikke til syne, men korsene sindur. Og så var det en tredje som bare hoppet på i hendet kassan, og hukte nyer, og sette seg, og nytte turen. Så, en er lytla trygg, pura bensjen, en er medium trygg, det var ok, og en er stora trygg. Men hva er landet om alle? Alle tror kommer iver om samtidig. Akkurat lykke trygg. Hvor? Det er ikke annet på hvordan store trygg du hever. Det er ikke annet på hva du fester til en trygg. Ui! Og vi vet at fundamentet her ute var stoppt inn i kletten på armene. Og så var det fyra kutcher veirar som følte henne våknene atter fram, som gjør det at dette var et trygt sted at trakken og kjøpte om det kunne tidkjast. Sjålande, det er deilig av ståret trygt, tror jeg at han som er i ståret trygt, han nytte turen ikke mer enn en som var pensjen. Sjålande var han det. Men poenget at lykke mye hvordan du som baden Jesus føler det, og hvordan står det luttla trygg du heldur at du hever, så brøyder det ikke det som Jesus hever gjørst. Han fundamentet. Og det tås om det. Vi tar eisen det tås om heile andan. Heile andan som innsiklet. Som gjør deg kraft. Som salvat det til at gjerne tæna seg fyrir seg, som gjerne gaver at tæna seg her som han kattlet det til at tæna seg. Først er det at heile anden er han som gjerne det andadrotten, som gjerne det hjertaslotten, som gjerne det kvørste ekna bra, og kvørja for du blomtar eller blinkar, så er det han som helder liv i ut her, til han som hever gjørst ut liv, og avmarska. Vi er det av til kære bror og sister som her i dag, tøtt liv og tøtt potensiale for livet noen her av marska. Du kan gjøre alt som du drømmer om. Hvis det ikke er for henne røttene som råper og skraler, at du ikke går nok, at du klarer det ikke, og alt mulig ting som reker oss i livet. Helligånden han som har givet oss alt dette, at kunne utvikle og gjøre dette utrolige likhame og sinne som vi har funnet fra honom. Og han sier, liv, livet. Som folk sier, hvem er vi først, at
att vara autentisk i livet är att tåra vara negativ. Och en som är positiv är bara även flatisk. Som om att ta att vara autentisk och negativ är en livsstyrst och hitt inte. Faktiskt tar jag inte av Bibeln och som lär jag mer och mer om livet är det bara övrigt. Att vara positiv och framskiktor och vanrygg om livet är att föra tåra, föra ner i dubten här av livet. Så jag vi kan till dems ta sig om vanlöse. Vanlöse hever inte på sig för att det kommer sig själv. Vi har inte gjort. Vån och att spraya vån kräver harsht arbete framöver. Jag bestämmer mig att jag kommer in i SDA. Det ska vara personer som tåsar vån och tåsar liv in i SDA i herbant. Lika sälla. Det är hellre inte positivt. Hon kommer totalt av sig själv. Det är näkt nämna sig att det är pura lika sälla och passiva och inte göra. Men att visa kärleika kräver ett offer. Det måste ner i dypten här och täcka stiget till det. Även att gudgör det var inte pass. Du ska bara halta allt som du äger för dig själv och råttna. Men även att gavmildor kostar mer näka. Även att fördömande kommer totalt av sig själv till att det här var så negativt siddande. Men att visa nöje kräver dyrve. Hela anden är han som ger oss styrkena att föra ner i dypten där och gräva det upp som är där och spraya det ut till ånder. Och så har jag nästan tagit sig om färgen. Färgen. Vad säger färgen vid oss? Färgen säger helt stort och grejt vid oss. Kära sonor, kära dötter. Minns till, eller glöm omgång dig. Att du äger ett hem. Det är så nekv som är vilst borster. Det är så nekv som väljer färra. Det är så nekv som är stikt borster. Men rötten till färgen som ljövar i djupen universum är kära soner, kära dötter. Minns till att du äger ett hem. Så Salmer 3:20 säger och här är ett väl byggve bor rätt fyrt här bänt fyrt ejon fortsätta tyna och det flyter iver av ötlentam sikningen som vi har till tyn. Hatta är färgers hjärsta som färgen i himle hever motvis där. Wow. Men så är det hinspörningen. Korsen är det sådana vi har åkom. Det kjolver vi. Och många av oss som sitter här i det. Som välja föla det kristna livet att vara tungt. Och sträva. Men kan ointressant. Onkel Reiner hade ut med glädje i färden. Som säger, det är bara gott att följa sig för Jesus. Det är onkel den näga troplats. Det är bara fantastiskt. Jag vet inte vad för trick du har, men jag har inte att det är helvligt här. Vi hittar målgångt. Vi har en avgångar i livet. Men vi har allt som ska till till affärer och djöknar där. Så vad är det som ger? Och ifra, nu har vi haft vajskursnäga taler, 8 taler om trojantna. Hvordan tar renovera i åkar frälse och är firmande för hvordan vi lever livet. Nu får jag bruka en 5 taler att göra det praktiskt ner i åkar gerandes liv. Och det första som är inte att ha som idé är att röjna, att inte svära, tror jag att
Sverige så størst, men kanskje at nema vi noen ting som kunne være vi til å gjøre at det andre livet tidligst å være tungt. Men nevna tre ting, jeg skal bruke tre på tve, og styrst tre på det første til at det er talen som er neste søndag. Det første, og jeg sykja livsens verleikar, og i løsene av den sykvande, og det er tingene som vi møter, og i livene, hva er det som gjør at det kan tidligst vi først er å være tungt, å være en sykvand? Det første er, heter, at vi lever etter lov, heldur enn nei. Jeg tykker at få av åkken inni som sitter her, det er som sier nei til, jeg vet ikke hva, at vi var frelst av nei, Guds, utan versk. Er det sant? Vi tykker hva at frelsen i kiv i åkken, det er ikke som vi kunne gjøre at vinnene, eller fortjenene, det er bare nøye godt som vi vil give i åkken henne. Amen. Trubeleisen er tått han at så halda vidt grunnt av at han at nå må jeg struja stressen og løven om at gjøre god versk fyrir at halda god og i gåen lær så det ikke fyrir å straffa meg til fyrir eller at venda mer bedre. Og det her kommer inn og gjør det ikke vi vilja. Jeg vet at det hender mer eisende at jeg færre fra nøyeløvene så øyne lagt iver og i lovart seldom og nødjum at halde at jeg må røyne og jeg må gjøre og alle stingene men det blir norsla til at halde jeg god det var lagt råttekjøftet for jeg venga meg så nekve jeg kan leva i øtta vid er bensjen. Og setningen for det her er man røyne. Er man røyne så vel som vi kan. Nekve av åkken er fyllt av reie og jeg kreier kristenløy. Og den setningen er god, jeg har stusj og nek til å skilde meg nek. Og vi røyne og røyne og røyne og så kjøtt som åkkerst hender åkker løy så holder vi at jeg røyne jeg tokner seg god og allikevel slasht om meg. Og jeg fyllast vi disse vreiene i motorhånden, som totalt teker alle gledene i kristenlivene borster. Så er det andre som sier, det er det som livet er vanløse, og til setningen, jeg orker simpelthen ikke mer. Og til nek som rymer, tror jeg byrann som er løgt av akken, som ikke er fra godet, er så tung. Så er det andre som sier, hva skal jeg? Jeg skal leve etter prinsippen. Jeg skal bare halde av, jeg skal blive vi, og så skal nok alt færre genka. Totalt etter lov. Så er det som sier, jeg må disiplinere meg. Jeg må leve et liv i total disiplin, og jeg må ha alle tingene i orden til så for god å være glæver. Inntil vi kjørska mer. Eller inntil vi fettla innafer. Og fæsa. Og hæsa tingene er at liva i lov. Talan som er næsta sundar vir, hvordan ser det ut og i mun til livet og i nøy? Så langt fra vi er. Til okkar fyrste futsund, til det at loven blir vi henger, det gamla blir vi er verer, og til slatt atra fære, at ryte og røyna liva kristenlivet og i tøy. Nummer 2, det som gjør livet avbjørende og trobult mennkene, er dette at vi må ikke glemme at vi har en akkære. Vi har en akkære. Horen er brustet opp. Og det skriftler det runde inn i kammeret. Og tar skrikt og dynene av dem. Og tar skral av etter skammade til en ljota håra. Til jeg bytla tudar inn
medan kvinnan som var tisen i håret og Johannes 8 røyner på ankra måte å gøyma sin nakna kropp. Og der trasser han at noe av seg. Og der fer inn i gøtene og i Jerusalem. Så ikke det fyrer der. Jesus, han en av sin sted og underviser, han bibelen, for det så jeg ser. Og hese mennene her rakna ut när hentan skötjan vär samma mann hon var teachen ui gärna hon var teachen ui passionen av ötlun som gånga fyrir sig ta en mäver kvinnor samman och tar bräste in i rummet och tar halande ut och har götna vid sig så inte fyrir du kan kusta ta färra och jöken götna vid henne folk flyter sig av vännen folk kommer ut i vinden i hitcha en mamma teker batten i kjösser och flyter han tog jag till att komma och rännande vid sig hållnakt i konen hundar ränna in i skygötterna tog jag att hissen flockren av mannen för drassande vid en hållnakt i kvinna i köknen byen och han kommer in i ett litet öde som Jesus ständer och undervisar sin lärsvännen läkarna nyr här och kanske detter också är han i horrojn att battla sig attra en oj att det kläge som hon klarar att täcka visser. Det är inte bara Jesus säger loven säger att hon ska steinast. Vad säger du? Och spårgen är var näkar i händer av er som tar det att stanna upp för henne. Var det nægar som tar det inn og trakker inn og stand opp for henne er søk. Hei og nægar er verdt Jesu. Ikke glemme ham. Jeg vil heve en akkurat. Og jeg vil være akkert atter og atter. Men gløym heller ikke. Jeg vil heva en verja som trakkar inn i akkara sted. Og Jesus, som var bråkne av i sånne bibelsemann, han stittet seg i midtelen kvinnerna og tar skriftlærde, tar heilave, tar regnen. Og hva gjør han? Han gjør det som han så ofte vil gjøre før. Han bodger seg nyer. Da sier Johannes 8, vers 6. Og Jesus bodger seg nyer. Så sier han fyrt om. Her stand det i øl. Og nærmere kanskje Jesus stand det totalt. Landslittner vi egen om vi oppnån til at det er ikke sæslukt før. Kvinnan sender totalt hjelpersleis og vergeleis. Det er skriftlært det samme her vi skulle finne noen peikene i måten. Og Jesus, rålige, stiddeslige, bøttes og nyer. Lagre enn alt falske. Lagre enn prestaner. Lagre enn kvinnan. Man måtte tøtja seg fyrir at suttjan. Og da man hukte at hva Jesus gjørte, så skriva han i sanden. Utan å si et ord. Det vet jeg at Jesus hever til lente, vet jeg ikke, at bøtja seg nyer. Men han sier at han bøtja seg nyer at hva skal læres han føtene der? Men sier det. Han bøkte seg nyer i egna hatt ved bøten at her er det inn i sin føvning og sier vi til henne om slapp av, la bøten komme til min. Bøten elsker Jesus. Det var han som eisende bøkte seg nyer at bjerga søkkende Petre til han røpte om hjelp. Det var eisende han som bøkte seg nyer i Getsemane og spurte ferger. Eisne han som bøkte seg nye ta i romverger pushkavan vi romverskom pushkum eisne han som bøkte seg nye ta han ta krossen og så rik så ikke det
God hever det. Jesus hever det at han bodger seg nyer. Guds nage at han bodger seg nyer. Vi tror for at litte åkken opp. Men så sier vi tjej i Johannes 8. Men så reiste han seg. Han skriver igjen. Og han reiste seg opp. Kåre akslene atter. Hukte at kvinnene. Hukte at han skriftlærde. Og han sier, okej. Okay. Etter lovene, gjør så vel stein igjen. Men om det kan lese tred. Tann er jo tikkun som utan synd. Jeg halde at du skal kasta første stein. Og så sier han ikke mer. Hva gjør det han? Han bakte seg nye rettur. Nye rommet henne rettur. Og skriva i vujere og i sanden. Og medan han skriver så ser han at disse steinene som tar religiøse forklare av steinene kvinnerne vi fettler til gjerne. Stein etter stein ser han dette nye sanden. Og han ser at fødene som han ser börjar flyta sig och gänga borstor intill födnar mycket ner i adonchen är här. Och texten säger, Johannes säger att här äldst du får fest. Wow. Till de kom, vi som är äldre och folk som är äldre är härbänt. Åkara synda liste. Han är större än Isaias av Rutland. Han så lagt han efter gulven och kämmer här på en så har han rött. Jag vet inte hur länge väster efter, men rätt länge. Tog jag att sövan kämmer är så länge av öppna möjligen som är kommit in i mitt liv. Faktiskt, hvis det kände ordet väl min lista, så att det inte är till lusset med det. Men hin vein, hvis jeg kjente tikkara lista, så jeg heldig ikke tala at likna det. Tog jeg videre ötlu i hæsen. Ja? Og tar innså at, ok, grunnt av det som Jesus skriver i, så er jeg ivvustur og er samfyrt om at jeg har en planka i min eia som jeg må gjøre enn jeg vi fyrst. Faktisk. Både steinene med mønter mot dem her. Og Jesus reiser seg opp av det. Og han hikker og domser, og han sier kvinna, til bare vi be her. Hver får du deg som dømte deg? Wow. Hatt en stor spurning. Hver får du der som spurte det, som dømte det? Vi kjenner øyelig vel at det er just det. Hver er det øyelig til som dømer oss? Årene, du er det ikke gode nok. Du er det aldri til nækka. Det er ikke vann for at du blir bedre. Tøyn skittne syndere, hva gjørs du her? Av ødlom plassen? Røddene rundt om åken, som fordømer åken. Røddene inne i høttene, som selv fordømer åken. Halte av. Det og nåt. Hvor? Tror jeg at det en høvesakære som styrer uten hans nær. Johannes kallar han i oppenbæringen Satan, djevelen, hin gamle ormeren, sier han i kapittel 12, som stender der og natt framfor Asian Guds og akærer og dømer Guds folk for
de öll de pickat öll tingene som de gjerra. Johannes kallar han eisen en som stjeler og som øyer og som dreper. Han stjeler til fri. Han vil drepa tunne dreymar og han vil øya tunne framtøy. Han skaper ofri. Han skaper slætur og bæktæl og hætur og lykasæl og skam og skuldarkjensler. Öll hessa tingene han høves orkestraturen for at hattar skal henda i allar verene. Og ikke minst i middelgodsbøten og inn i hans herre samkommet. Hans personer finner til og med. Og han kommer drassende vitt her framfor Asian Gods og sier, jeg vil fenge jekvann i omorale, eller i oærlighet, eller i arbeidaløse, eller jeg vil være avlydende, eller jeg vil være bytter. Og han kviler omkant deg. Her omkant jeg løter i frihet til hånden. Han alltid ute etter å finne og å øye, og å ræne, og å stjæle, og å drepe. Men pris feier god fire at han ikke eier det seneste året. Til å ta i hans stender og akkurat til meg, så trakkar Jesus i middelen, og han lytter armene opp, og han bodger seg nye, og han viser honom maglameskene som han hever gulde fyre av Golgata krossen. Og han sier, hæsen er moin, handan er moin, handan er moin, tøyne og akkurat, fettar fri gjerrar, til gjerrar, tøy at her er ønske som tøk hans akkurat mot baden fyre. Han bogte seg nye til hendene heim og ble av baden født i Bethlehem. Han bogte seg nye at være en timbermann og en grådligere i Nazaret. Han bogte seg nye at finne et plass i en bade og lette seg en kotta og kvile. Han bogte seg nye ved Golgata og han bogte seg nye i en grøv for å tyne og mynne skuld. Men så reises han. Og han reiste seg opp i grøvene til Josef som åtte grøvene. Han reiste seg opp og hukte deien i egene. Han reiste seg opp og hukte Satan i egene. Og han gjør det han til skammer for i øtlen ta og Jesus sikreie av Golgata krosset og var risen oppadder fra hennom deg. Og han ser år til tøyen og til møyen, og det er ta og akkaren løyper av det er. Det er tøy nå ønsken fordøming for deg som i Kristi Jesus er. Det er ønsken fordøming for deg som er kommet til Jesus Kristus og givet sitt løyv til han. Ut vi åren som til dømes at du er bytter, du er seiner, du er doven, du er brekaver, du er åreiner. Alt de årene bleker han ut av hordene og har sitt lett å få et nytt årevel inn i akkurat matet at hase på. År som at du er andelig livende. Du er født av nødgjøn. Du er reiner, du er heile. Du er vart. In the barme fersens. Ut has i årene spraya vogn og løyv ta vi tala deg fra okkara vörren som han anden hev givet og sysla til og dyrve til a gjerra. Så stelt som årene Rombraunen kapitel 8. Hvor skal bera klæv i måten utvalde gods? God er tann og i rattforskjer. Hvor er tann og i fordømer? Kristus er tann som deir er, ja, til og i meir som er risen opp, som vi høyre håndgods, og som eisende byer fire tikkum. Wow! Så utrolig verdig med det, va? Kjenner de den? Kjenner de den for helje? Han er vergen som heter Jesus, som sitter vid högre handgods och
utstrykar allar akkarna för henne. Och som senare vänder sig till kvinnorna, till mån, till tån. Och jag blir för dig. Jag blir för dig. Då säger vi Peter, Arne Peter, även också. Peter, jag blir för dig. Så gör det han. Jag är snitt till löten att ta i Peter, säger kändismannen. Bär han för Peter. Att han slår rester uppåt. I kinesiska malen, i dusk kinesisk, men det är ju liksom till. Att året för att vara rättvisor är samma sätt att fejma karaktären. Till ett lamp och till en person. Och då tycker jag att bokstaven så ligger lampet om man har personen. Och varje person. Johannes säger, hej lammguds. Som hefur utstrykka alla hemsins synd. Lampe Jesus som tøyn verje. Og ta i færen hyggre at her, så hyggre han at her utjugnet sin son. Og han sier, dette mitt baden. Det mitt baden. Jesus hyggre så oppa kvinnen at de bæ stand der ensamhet. Han säger, kvinna, är det alltid farnar vi dömde det? Och så säger Jesus vid henne, hellre inte är dömet det. Fär och synd inte långt. Vänder från här som liven. Nu tar du hur smacka mina nøy. Det trea, og jeg skal enda vidt høy. Akkara, fortsatt der er det her, vi lever til lov. Nummer 2, vi tar en akkara, og mye kløyma, vi tar en verja. Nummer 3 er det her, vi skilja ikke frestenk til fullner. Jeg hører røttene fire mer, kanskje ikke inne her, men jeg var stedet der. Ja, ja, jeg var. Jesus sier, fær synd ikke langer. Sier du, at det er viktig. Og jeg sier, amen. Jesus sier det, at det er mega viktig. Trobladjen til åkken er at han, at vi åkere sosiale, konstruktive sinne, som vi lever i, är det några avvist ting som vi håller er fram till att vara synders. Som till dömes hentan är att vara otryggvård, en fruktlig synd. Och så kan man peka att hästen drack en öl för nekv och han slår er sin dörra. Skamma det. Eller hästen börjar liva samman och det är förfärdligt. Och alla hästen tingen är skajv, men vi har också en lilla lista som vi stannar här och fördöma. Vi steinen i håndene. Og Jesus skriver i sanden. Og jeg hittet min steine. Og i det jeg tar jeg suttet vi egen Jesus her, er jeg ikke friere enn nærkar. Av dem som holder er større syndere enn jeg. Og vi suttet her og beste fyrer meg til Jesus. Og til han sier frestning. Skal enda vi hesten. Han sier frestning. Nå får jeg til Matteus kapitel 4. Og til første versen her. Jesus vil tisne de øyemørsene. Fjørte de fjørte nætter. Ønske er de ønske drutje. Og han går hungraver. Han utbrenter. Han trøtter. Han orsker ytla meir. Og djevelen kommer til han. Første frestningen. Altså Jesus, come on. Du vask for du erst. Du kan tega seg steinen der. Og øyemarsen er uskjellig full av steinen. Du kan tega seg steinen, og du kan bare sia ved brei. Og du kan bare fylla til en bjølg ved hæsen. Fyrsta frestingen, som reger okken ødel, hentan. Frestingen få vinning bors ur munnen fire munnen og fremmer ratten. Alt det her. Ødel er at du kan ha noen fire måneder
og framgjøretter som tid antall kunne bruke eller misbruke. Og det som Satan vil ha Jesus å gjøre at stittle sine svongt her og nå og så lest bråta føstene og bråta det som Jesus har funnet ut i øynene sine gjøre. Frestingen i okra løyve og synden i okra løyve til at vi leter etter løte vinningen. Vi vil ha oppfyllt okra svongt og okra gjernt her og nå. Og jeg klikker meg inn av søgene eller et hitje, og jeg vil ha alt som jeg skal gramse under meg til, jeg vil ha det her og nå som vinningen her. Jakstranden etter framgångt, jakstranden etter østlyde, tid, leierer, fyrtøk og eierer, pengatjenerer, og så videre. Hette en av de største frestene som vit og tid er røy. Jeg tror ikke man penger med, jeg tror ikke man leier. Atle tøyene og kort nytt, atle tøyene framgångt, atle tøyene meir, atle tøyene betur. Og da jeg kom denne tiden, er det ikke godt nok, så vil jeg ha meir. Og Jesus sier, hatta er frestensjen. Som ein og kvar okkara stender vi. Så teker Satan Jesus opp av tempelet. Og til nekve meter fra toppen av tempelet og nir i gongegøtene som er her. Og han sier igjen, come on, tykk han bare leipa av tempelet og nirbeint, og englander, tar du ikke såveis loftet der. Omner flestingen som vil ødel som det fyrer i hendene, flestingen at imponera omner. Frestingen å være allment virter. Frestingen å være allment satter. Frestingen å skære fram ur. Frestingen å være en andalig stoppmæver i Jesus navn. Trykk meg, jeg kjenner handen ordentlig. Ja. Men jeg har ikke alt om mitt liv. Jeg skulle skære frem ur. Jeg skulle være satter. Mitt navn skal stande som iveskrift. Og så videre. Og god til å vise meg mer og mer kjøkken og ærene. At det som du har hittet vært ordentlig godt i tynne tjeneste for meg har vært tynn største synd. Kappingar hår. Alboa seg fram. Trusta ånder vi har lettet meg sjølven opp. Det var ånder fresting Jesu. Tre fresting som er hendene. Jesus, kom med meg, så skal jeg vise deg ødelig rydde hemsens. Hvis du bodger nye fire mer, og tilby meg, så skal jeg gjøre deg alle hemsens makt. Og det tre fresting. Frestingen at misnøyda tøyna makt og til myndelæga. Som jeg kan elska kontroll. Som jeg kan mammon og jeg kan papon kontrollere okkar bøttenom så mykje nekv at jeg slipper ikke flikva nekrandu sjølv. Vi elsker at jeg har avvurskan av andre. Og det betyr at jeg kan nøya, jeg kan trusta, jeg har eisen makten at halda atter, jeg har makten at frista til ute, jeg har makten at lokka, at manipulera, jeg har sjølt makten av at blackmaila. Hadde tre frestingen. Og da jeg ikke gir rom i her beint. Jeg vet ikke om det er nægar som kan lette hendene opp og sier jeg ikke under nøkken av sin trimen. Hvis du gjerst, så du faktisk under øtten trimen.
Men hva sier Jesus så vi og kom? Han vil ikke spørre av til negativa. Han vil ikke spørre av løsningene. Vånene. Og i fresting. Og hva er det til? Det er det Jesus sier vi om til første fresningene. Menneskene lever ikke best av breie, men av forrige året som går ut av munnen gods. Hva sier han her vi og kom? Han sier maten av vinna av de første fresningene er at få lødevinning. Hettar investera helter ut av evia enn at heva løte vinning eller verslig vinning. Det gjør det skal være edeborster av ruste og møle og forsvinner og vi får ikke vi åken. Men det evia. Det lytla. Det oppmuntrande året klemme til den unga som trangte til en oppmuntring. Trøstene. Er det evige. Til det andre, da Satan sier leib av tempelen i penerånder, så sier Jesus vi han, du må ikke fresta herren godtøyen. Hva sier han her vi åken? Han sier, og trinna viring fyrir gode heldre enn at strepe etter av er virtur av menneskjon. Amen. Det største brøydingen i livet i tjåken er at vi begynner å få en utrolig viring som er innbattlet i karlæka mot vi skute. Og det som hender er det at troanen er vært sattur og at troanen er imponera og at det finnes en fettle borster og kommer ikke standakst langt. Det er annars imponerat. Jeg synes jeg folk som det. Og så for det tredje bokte nye firmer så skal de kjeva der alt etter alle makt. Og Jesus sier vi igjen har en god tunn skal du tilby. Hon og ena skal du tjene. Og det som Jesus sier vi åken her i rettar, menn eit loiv og i tilbyande god, og bruke henne, at henne øre menneske vi, heldur enn å selja til henne sal, for makt. Så hvordan gjør vi det? Det er tre ting. Vid jotta. Bibelen tar seg nek om jotta. Ta vi bare fresta i. Og ta vi fettla. Jotta er øyla einfalt. Vi gjør det ofte så reall innvikla. Jotta er simpelt enn. Jeg sier det som det er. Jeg vil ha en trobleika. Hjelp. Ærlig rom hva det styrer vi. Sjå det innenfor en kontekst. Jeg føler ikke som jeg er alle da. Nummer 2 er omvending. Hva betyr det? Det er en øyne anfalt. Det er at jeg sier det som er strøst vi, som er åraget, vi tror for eier, er at velge en bedre lei. Det er omvendig. Jeg er ikke velge en bedre lei enn hæsa. Det handler leien skal jeg bære med og øde noe med, og hun er ikke god. Og hun er ikke navn gods. Jeg vil velge en lei som er god for meg og øde noe med, og litt navn gods opp. Det er omvendig. Og det sier er at oppleva fyrirgjøving. Da jeg sier som og jeg venter meg med god, så sier jeg, god hjelp. Så kommer han inn og han litter meg opp i sønne nøye og fyrirgjømer, og vi leska og medtallig og endtallig og avmarska og nøye gods. Hva leier det til? Det leier til et liv tar vi tåret sitt året som uten øtta. Det er slær mye ikke. Og jeg får fri. Da jeg vender vid til han bedre lei, og jeg kan kjenne han, så er han leien uten norskene. Men jeg innskjeller livet til livet. Som gjør meg hunker. Og da sier jeg, da jeg leser hans fyrkjøving, til at jeg klarer å bry livet til livet uten fordøming. Og det gjør meg frelse. At livet for Jesus.
Så som jeg endte. Også var kvinnerne som nå færen, og Jesus færen vi. Og dette steget som tar kommet med kvinnerne ligger nå falka tømt. Det ene som vi sykker akkur skriva nyr i sanden. Ta hunker etter inntil vinteren spekliga viskala bursdur. Og jeg vet at vi alt sida av spurningen, hva måtte Jesus skriva? Og sverig jeg vet ikke. Teksteren gjer okken ikke sverre. Men eit som jeg vet at det som han skriva er, det var nok til at samføre og at avsløre syndene til ødlen som står her. Et som jeg vet til det at han, Jesus, som av ødlen og i ødlen universen åtte ratten av dømeste kvinnen, hver kan som hver den mest desperate av bjørken og av selene fri. Det er nøy. Halte det da kvinnen for å stå og gjøre akkurat det samme at han hadde opplevelsen. Kanskje slutte sånn. Men det var et eller annet fra så øyene som drar henne til Jesus. Og så lest vender vi det egne av nøyene heldre enn lovene. Av verjan heldre enn akæren. Av frelseren heldre enn frestingene. Og tar vi gjerne til, så kommer alt annet opp av plass av seg selv. Amen. Jeg får begynne bøn. Så for å reise dere og synes jeg sannsyn står i tunn trofeste tid, tåndagere kunne godt komme et kjære klost. Jeg begynne bøn, herre, vil du vise meg av hvordan jeg kan leve videre. Kjenner alle hjørstene som her i morgen, og hjørstene i alle teimen som kommer hit seg i sjånvarsen at hese talene. Lykke mye for å ta her og hver videre er av løsleiene så tæst jeg fyrer at du er akkurat fundament. Jeg tæst jeg at hele andre fyrer at du er akkurat uiblåster inspirasjon. Og jeg tæst jeg fyrer at du er akkurat heim som vi alltid kunne leide atter til et fullt byggve bor. Borreit, beint fyrir eion fyrtjönda okkar. Hjalp okkur at minnas til at vi dyr kalla til nøye løyf og ikkje lovar løyf. Minn okkur nå at ikkje hava eion festan og akæran som lammar okkur, men av virjan som ser okkur frals. Og hjalp okkur ikkje kategorisera synder og frestningar innu nægra skjønligar, åpenbærar synder, men at skilja at du sørst lengt nere mot hjertadøbe vi ødlen tog skittenen som er strøyest vi her. Og du betalte for det her Golgata Cross for jeg ser dem i frien. Og du be her om at du hjelper oss at ikke leve i øtta, ikke leve i vreie, ikke leve i vondløse, ikke at røyne og røyne av i prinsippen og disiplin, men jeg var drien av kærleggene som to øyser om en ivrøkken, som gjør det vil i innskje i trøye etter jeg fylltes vidt her, og ta fedler alt hit automatisk bort. Takk for det.